Velkommen til Health Talks podcast om legemidler og legemiddelpolitikk. Mitt navn Hans Andersen. Mitt navn Lars Brøk Nilsen, og jeg journalist i Health Talk. Lars, vi skal snakke om to viktige saker i dag. Arendalsuka skal vi starte med. Den står for døren, og her er det en rekke helsedebatter som jeg synes mange bør få med seg. To stikkord fra årets program, det er prioritering og industribygging som står på dagsorden der. Og så kan vi ikke komme unna at vi må tilbake til Novo Nordisk og slankemiddelet Wegovy. Her har det kommet nå nye topplinjeresultater på en svært viktig studie som viser at dette slankelegemiddelet faktisk reduserer risiko for nye hjerte- og karhendelser. Og dette har jo fått Novo til å skyte i været på børsen blant annet. Og det øker jo også sannsynligheten for blåresept i Norge. Skal vi komme tilbake til? Men først, Lars, Arendalsuka. Du har sett, og vi har sett sammen på programmet. Hva er mest spennende der? Ja, altså mandag begynner jo det som vi kaller for årets viktigste politiske happening. Det er jo da Arendalsuka. Totalt så skal det avholdes rundt 1700 arrangementer i løpet av disse fem dagene, med alle mulige temaer innen politikk, åpent for alle som har lyst til å komme og se på. I år, ifølge programoversikten, så er det rundt 330 arrangementer eller møter som har da fått tema helse. Reagerte litt på så at det er ganske mye mindre enn det var i fjor. Ja. Hans, var det ikke rundt 600-700 helsearrangementer i fjor? Ja, i fjor så kokte det fullstendig over. Da, ikke bare vi som journalister, men ikke minst de som skulle lytte til, og for å ikke snakke om de stakkars folka som satt i panelene, som gikk igjen og igjen i de samme, i, på mange måter i samme debatten, de sprang seg slitne på en solfylt Arendal. Så jo, nå er det skrumpet inn. Jeg tror mange har tatt signalet om at det ble for mye i fjor. Ja, det er jo akkurat som du sier at politikerne her, og vi har jo selv vært borte i dette her i planleggingen av arrangementer tidligere, at vi har fått tilbakemeldinger fra at ja, jeg har 14 møter i dag. Ja. Jeg kan kanskje rekke et 15. hvis du gir meg det 5 minutter mellom der og der. Altså, det var bare for å sette det på litt på spissen her. Men denne markante nedgangen tror jeg er et tydelig tegn på at man har sett litt på at man må rone litt på antallet møter. Ja. Og det kan også bety at flere samarbeider. Absolutt. Hvis det er det innenfor legemiddelfeltet, ser vi veldig tydelig, som vi jobber mest med. Det er jo legemiddelindustriforeningen har gjort en fortjenestefull jobb og slått sammen en god del møter og samlet ting under én paraply. I stedet for å fly på 5 møter og snakke om det samme, så holder det med ett, har man forstått. Og det er et godt initiativ. Og før vi går videre til disse arrangementene vi vil anbefale, så er det også noe du nevnte tidligere, dette med at det er færre politikere også som skal dit i år. Ja, veldig. Det må jeg si. I år så glimrer de fleste politiske partiene med sitt fravær, særlig vil jeg si fra regjeringspartiene, som det brenner et blått lys for nå på meningsmålingen, og det har de sett selvfølgelig. Så valgkampen, kommune- og fylkestingsvalgkampen er jo det viktigste for de, ikke annet. Så nå er de på veien, sammen med LO-bussen, har vi forstått, og prøver å kapre stemmer på land og strand, og da har de nedprioritert Arendalsuka helt klart. Men også andre partier gjør det samme. Det kan jo bli spennende å se om det kan få noen konsekvenser, for det er jo Arendalsuka har jo blitt en veldig viktig politisk plattform. Ja, absolutt. Så kan det bli spennende å se hvordan det går ut. Vi har sett over programmet og har plukket oss ut tirsdag og onsdag som de viktigste dagene på Arendalsuka, der de viktigste legemiddelrelaterte møtene avholdes. Vi kan jo starte på tirsdag, Hans. De fire helseregionene skal avholde et møte som de kaller nye legemidler. Hvordan gjør vi de vanskelige prioriteringene? Ja. Hva er stikkordene her? Jo, det er akkurat som du sier, det er prioritering. De her prøver de fire helseregionene, altså de fire administrerende direktørene for helseregionene, som da utgjør beslutningsforum, og som bestemmer hvilke legemidler de som blir syke skal få på sykehusene. Her prøver de
jeg må si fortjenestefullt å selv arrangere et møte for første gang, og ikke bare delta på andres møter for å forklare for alle og enhver hva er utfordringene når de her fire i systemet for nye metoder sitter og skal prøve å si ja eller nei til et nytt legemiddel. Og dette er jo ikke et nytt tema for møter på hverken i eller utenfor Arendalsuka. Men det som er nytt her, som du sier, er jo at disse nå går litt i bresjen selv for å gjøre dette. Og det tyder jo på kanskje en litt ny åpenhet rundt behovene de ser for at nå må de være litt mer på banen også. Ja, og det er Terje Rotvelt da, som er administrerende direktør i Helse Sør-Øst, som nå ganske nylig har gått på som beslutningsforum, som har tatt initiativ til dette sammen med de andre direktørene, men han har en skal vi si en lederstil som er veldig inkluderende. Han er glad i media, han er glad å møte folk, og han tør å ta debattene. Nå sier han jo også at dette her skal ikke bli en tradisjonell Arendalsuke-debatt. Det står her blir det ikke noe klassisk spisset Arendalsuke-debatt, men heller kunnskap og dialog. Hva legger du i den setningen hans? Det forteller vel at han ikke ønsker konfrontasjon, men dialog. Og det ligger jo selvfølgelig i det som beslutningsforumsjefene har prøvd på gjennom mange år. Ikke prøve at hvert nei skal bli et stort politisk sak. De har prøvd liksom å legge litt, skal jeg si, et litt klamt vått håndkle over ting, men ikke noe galt i det i prinsippet. Men jeg tror allikevel at det kommer til å bli debatt, for det fortjener jo dette området. Det er Et betent tema. Veldig betent, og det kommer nå en ny prioriteringsmelding ganske snart, som det nå jobbes intenst med, som kommer til å gi klare føring på hvilke legemidler og hva som disse fire direktørene skal slippe igjennom. Så debatt, det tror jeg det blir. Og vi kommer i hvert fall til å være til stede, Lars, og stille noen spørsmål. Ja, og det er jo de vanlige deltakerne vi ofte ser i disse debattene, altså FFO, LMI, Legemiddelverket, så det blir spennende å se hva man kan få ut av det. Ja. Vi skal holde oss til samme grunntema, fordi Kreftforeningen, FFO og LMI har jo da gått sammen om et møte på Arendalsuka som skal hete Venterommet. Hvorfor må vi vente på livsviktig behandling? Ja. Er det noe som skiller dette møtet fra RHF-ene sine? Ja, her blir det opposisjon. Her kommer jo selvfølgelig alle de krefter som er kritiske til at legemidler tar lang tid å få godkjent og mange fornøyd. Her kommer de til å slippe til i fullt mån. Så de som ønsker å få med seg litt sånn opphetet og sterk debatt, ja, de bør også skynde seg over til det møtet. Det blir også videre debatt om blåreseptordningen gjennom møte folkehelse på anbud. Heller ikke et nytt tema som tas opp hverken i eller utenfor Arendalsuka. Og her er det flere legemiddelselskaper som har gått sammen med AstraZeneca, Novartis, Boehringer Ingelheim, Bayer og da bransjeorganisasjonen LMI. Ja. Hva er det som gjør at dette er et tema som de er så harde på? Ja, det er et veldig interessant tema. Det må jeg bare få si, og så absolutt anbefale det møtet også. Bare for å gi litt kontekst. Det er to måter et legemiddel kan bli godkjent på og innført i Norge med refusjon. Det er sykehuslegemiddel som vi har vært inne på gjennom beslutningsforum. Men blåreseptlegemiddel som du får gjennom fastlegen din, det er det som er tema her. Og det er det Statens legemiddelverk som godkjenner, eventuelt regjeringen og Stortinget dersom innføringen koster mer enn 100 millioner kroner. Så det som er gjort her da, som et nytt grep av regjeringen, det er faktisk å sette originalprodukter, altså patenterte blåreseptlegemidler, ut på anbud. Det vil si at i denne situasjonen har de konkret satt ut på anbud såkalte PCSK9-hemmere, som er avanserte, veldig effektive kolesterollegemidler, som selvfølgelig er relativt dyre, men som man har da fått en priskonkurranse på tre legemiddelfirmaer, og så fått prisen betydelig ned. Så er selvfølgelig legemiddelindustrien engstelig for at dette skal bli en modell som videreføres på en rekke andre legemidler. For eksempel det som du har skrevet mye om i den siste, migrene, avanserte, effektive, nye migrenelegemidler.
Ja, det blir jo det veldig interessant å se hvordan dette kan bevege seg videre, og det klart at dette jo ikke utelukkende positivt for industrien også. De jo redde for dette, hva dette vil skje på liksom, området med nye legemidler også, om man kan sette ulike typer legemidler opp mot hverandre. Altså, det veldig mye som kan skje her, som på statens side kan bidra til å presse prisen en del ned. Ja. Og det jo klart at noe industriene og selskapene ser nøye på. Så dette... Ja, og det på mange måter industrifintlig, ikke sant? At du tar patenterte legemidler som det har vært tradisjon på i Norge skal ha en maksimal pris, som settes som et gjennomsnitt av europeiske priser, og så setter man så innfører man behandling, og det oppfattes som industrifintlig, og det bringer oss over på et annet møte som har tema hvordan bygge helseindustri i Norge, anbefalinger fra de som har gjort det før. Og der må jeg jo si at det er flott at det er bygd helseindustri i Norge, men og det, forhåpentligvis så klarer man det også, men det er selvfølgelig krevende å få til en stor norsk helseindustri dersom det skal være anbud på alt. Beslutningsforum er stadig mer konservative til å godkjenne legemidler, og det tar stadig lengre tid. Det er ikke et klima for det å bygge en stor norsk helsenæring, det kan jeg si også. Du kan jo si at de har vel invitert kanskje de som er helsenæringen her, nesten totalt sett, med tanke på hvor få selskaper det faktisk er. Og det jo de aller mest sentrale som er her, så dette jo faktisk disse som har fått det til. Altså, vi snakker jo om GE Healthcare i Norge med satsingen på Lindesnes, Photocure sin satsing på cystoskopi og blålysteknologien deres. Og så selvfølgelig Algeta, den store suksesshistorien med oppkjøpet fra Bayer, Sofigo, milliardsuksess. Hva har de gjort riktig? Hva er det de andre som holder på og har lyst til å gjøre dette, må gjøre for å klare det? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Det er ikke bare 1000 kroner spørsmål, det er milliardkroner spørsmål. Men det som er i hvert fall interessant som du er inne på, GE Healthcare, som er amerikansk, men som også har et datterselskap i Norge, det står for nesten halvparten av eksportinntektene til Norge på helse. Så det er ganske vilt. Det er ganske vilt. Og så hvis du tar et par andre amerikanske selskaper i tillegg, så er det stort sett det vi har av internasjonal helseeksport. Så det er et langt lerret å bleke, for å si det forsiktig, for at vi skal få en stor og bærekraftig norsk helseindustri. Dette kunne vi snakket lenge om, Hans, så vi har jo allerede hatt dette som et tema oppe i flere podcaster. Men det er en lang vei å gå, men det blir spennende å høre om de har noen konkrete tips som kan være spennende å snakke videre om. Vi må forte oss videre til de aller siste anbefalingene. Ja. Hva vil du snakke om videre? Jeg vil ikke hoppe over noen her, da, men jeg synes at det kommer en spennende møte om voksenvaksinasjonsprogrammet. Hvor lenge har kommunene råd til å vente? Et veldig interessant arrangement. Så kommer ikke minst et arrangement om migrene og samfunnsmessige gevinster av bedre hodepineomsorg. Det skal vi dekke definitivt, og det skal vi også gjøre på et arrangement som heter Samfunnskostnad ved MS i Norge. Her kommer Menon til å legge fram en ny faglig rapport som det er store forventninger til. Det blir spennende å høre. Mm. Og så for alle som skal være i Arendal, så er det jo selvfølgelig minglingen med andre også ekstremt viktig. Det er jo den store møteplassen for å være med og treffe andre innenfor samme fagfelt, utenfor fagfeltet, og få til de gode diskusjonene, både på dagtid og på kveldtid. Så jeg tror vi bare sier lykke til alle som skal dit. Det blir nok et kjempearrangement. Og vi gleder oss. Fra helsenæringstema på Arendalsuka, Hans, så skal vi over til et annet skandinavisk og dansk selskap som virkelig har lyktes med sin helsenæringsbygging. Ja. Vi skal selvfølgelig til Novo Nordisk og deres fedmemedisin Wegovy. Det ble presentert nye resultater nå i går, Hans, på femårsdata på altså redusering av risiko for nye
hjerte- og karhendelser. Kan ikke du ta oss litt inn i hva som skjedde? Ja, ikke sant? Det er en studie som har pågått i 5 år. 17.500 pasienter har deltatt. De inkluderte pasienter som har hatt hjerteproblemer. Og så så de på hvordan bruken av VEGAV endret det som heter kardiovaskulær risiko, som du er inne på. Det var tre elementer av det. Det var hjerteinfarkt, slag og død. Og da ser man at den reduserer denne kardiovaskulære risikoen på disse trippel-endepunktene med 20%. Og det var interessant nok mye mer enn ekspertene hadde forventet seg i forhånd. Og det gjorde at Novo Nordisk spratt opp på børsen med over 17% i går. Og gjorde at dette selskapet kom inn blant de 20 største selskapene i verden. Og vi var vel snakket om i kroner og øre og snakket om en økning på opp mot 500 milliarder. Ja. Altså det var helt ville summer nå. Og det er jo bare positive nyheter som kommer stort sett fra Novo om dagen. Kanskje negative har jo vært rett og slett at de har slitt med leveransene og forsyningene som de har slitt med nå. Akkurat. Du kan si at det store utfordringen for Novo er jo ikke pipeline og heller ikke godkjenningen. Det har vært egentlig å produsere nok. For, da, for det vi har sett da, det er at dette legemiddelet har jo da så langt i stor grad vært betalt av den enkelte person i Norge, i andre land i Europa og ikke minst i USA. Noen helseforsikringsselskaper i USA har gitt refusjon til det, men ikke veldig mange. Og det er det som er det interessante med denne studien. Alle disse betalerne, da, for å si det, alt fra legemiddelverket til store amerikanske helseforsikringsselskaper, de har etterlyst harde endedata på kardiovaskulær risiko. For de som ikke vet hva er harde endedata? Ja, det er rett og slett det vi snakket om, at den reduserer faren for hjerteinfarkt og død, og det å få det stadig dårligere som hjertepasient. Det holder ikke at du bare går ned i vekt, det må være noen tilleggseffekter. Ikke sant? For det folk, på en måte, dette imaget som dette legemiddelet har hatt stykket, det har bare vært et slankelegemiddel, nærmest sånn et kosmetisk legemiddel. Med denne studien så har de med en trylleslag endret det konseptet. Nå ser vi allerede i internasjonale fora i aviser at leger nå himmelstormende begynner å forstå at dette er et legemiddel som mine pasienter med hjerte-karutfordringer bør få. Og vi ser også nå tendenser til at tydeligste signaler på at de store amerikanske helseforsikringsselskapene vil ta dette inn som å gi refusjon for dette. Og det er jo det som er bakgrunnen for at børskursen går rett i taket. Ja. Og hvis vi vender nesa litt mer hjemover, så har jo den store diskusjonen her vært at Novo har foreløpig ikke fått inn dette legemiddelet inn i blåreseptordningen på refusjon der, for å få det dekt gjennom folketrygden. Ja. Og som du sagt, det er dette dataen de har etterlyst nå. Mm. Disse har nå kommet, foreløpig topplinjedata her nå, hvor man fortsatt venter på selve publikasjonen, som jeg har forstått vil komme på en senere medisinsk kongress i år. Ja. Men det er klart at bare med disse resultatene nå, så er det jo antatt at nå vil Novo Norge og SLV gå inn i nye forhandlinger. Ja, det er helt åpenbart. Og jeg tror, Lars, at det kommer til å bli nærmest umulig for legemiddelverket og ikke komme med en positiv anbefaling til dette legemiddelet. Hadde alle pasienter med fedme fått tilgang til dette legemiddelet, så hadde det kostet folketrygden ca. drøye 2 milliarder kroner. Nå kan legemiddelverket faktisk snevre inn indikasjonen, slik at det er folk med hjerte-karproblematikk og fedme i tillegg, som kan få dette legemiddelet. Og det gjør det, jeg vet ikke hva samfunnskostnadene totalt vil bli da, men det er selvfølgelig betydelig lavere enn 2 milliarder kroner. Og så må vi jo påpeke at resultatene fra den studien, det omhandler da personer med overvekt og fedme, overvekt eller fedme, som har hatt tidligere hjerte- og karhendelser, som da kan være hjerteinfarkt, hjerneslag, andre type hendelser der. Så man ikke har sett på risikoreduksjonen
for de som bare har fedme eller overvekt. Mm. Men vi har jo snakket med fedmeekspert Göran Hilmeset, og han sier at det er jo naturlig å anta at dette vil også være en positiv, positiv effekt for, for de som, som kun har fedme, som ikke har tidligere historikk med hjerte-karsykdom. Exakt. Og han sier jo også veldig klart at, klart at dette øker muligheten for, sier han litt diplomatisk, øker muligheten for at vi går for blå resept. Selv om det er et relativt kostbart produkt, og da selv med en, bare en hjerte-kar-populasjon vil bli mindre, så koster det nå tross alt 36 000 kroner per år i bruk. Så, men vi vet jo at myndighetene vil da inngå og starte prisforhandling med Novo Nordisk, så får vi se om, om de er villige til å gi noen rabatter på dette. Og så helt mot slutten så må jeg også nevne at resultatene kommer på en god tid for Novo nå. Vi sier jo at det er bare positivt, og det kommer stort sett positive nyheter, men det gjør det også for konkurrenter. Det er spesielt en konkurrent på dette området nå som har vist til ganske imponerende resultater. Ja, Eli Lilly, som er et kjempestvært amerikansk legemiddelfirma, de har et tilsvarende produkt, GLP-1-analog, som, som begge disse to legemidlene er. De har et som heter Mounjaro, som, som er et diabeteslegemiddel i utgangspunktet, men som de nå har søkt amerikanske legemiddelmyndigheter, FDA og EMA, om godkjenning for fedmeindikasjonen i tillegg. Akkurat samme måte som Novo akkurat gjorde det, med semaglutid med Ozempic. Helt riktig, og det er ingen, de venter nå en godkjenning ganske snart, så her kommer Novo Nordisk raskt til å få konkurranse, så det er klart at danskene, de har snørt på seg skoene og prøver å sprinte frem og få flest mulig pasienter på deres produkt, slik at, at de sitter en barriere for Mounjaro. Men det er også et legemiddel som kommer til å lykkes. Eller Lilly bygset også på børsen sammen med gode nyheter om omsetning og overskudd som de også kom med i går. Så det var hyggelig for de. I tillegg så har Pfizer og Amgen og en rekke andre tilsvarende legemidler også bygset på børsen fordi at de er med i, på lasset som nå Novo Nordisk først og fremst drar alene. Det blir jo spennende å se når det blir godkjenninger på, eventuelle godkjenninger for Lillys produkt, så er det jo naturlig da å tenke at jo større prosentvis vektreduksjon, jo mer penger vil de også ha for medisinen sin. Så blir det da spennende å se hvilke diskusjoner de må gå inn i sammen med for eksempel norske myndigheter. Veldig interessant. Bare helt avslutningsvis, Lars, bare for å legge til at vi ser nå veldig tydelig at denne type legemidler kommer til å bli det neste store innenfor legemiddelindustrien. Det er et marked som, som kommer til å bli gigantisk, som, som på kanskje flere hundre milliarder, i hvert fall par hundre milliarder dollar, når dette virkelig får satt seg. Og det neste store produktet, det er Alzheimer, legemiddel for Alzheimer, som allerede er godkjent i USA, Biogen Eisai, og som er på vei til å bli godkjent i Europa, og andre er også på vei, faktisk Novo Nordisk jobber med det, eller Lille jobber med det, og flere andre. Så her kommer det i løpet av noen år til å bli to viktige nye legemiddelgrupper som kommer til å bli viktige for pasientene. Det blir spennende å se fremover. Vi vil avslutte med å si at vi skal jo være til stede på Arendalsuka som skjer nå om bare få dager. Ja. Ser du oss der, så hukk tak i oss og tips oss om saker, hvilke møter vi bør se. Ellers så har vi en god plan selv selvfølgelig, men bare å ta tak i oss hvis dere ser oss der. Ja. Og så er det vel bare å si takk for nå, Hans. Ja, nå ses i Arendal. Takk for nå.